Velkommen til Nærmeste Stolpe, programmet for deg som elsker lokal fotball og PostNord-ligaen. Og med meg i studio i dag har jeg fått Erlend Hove. Velkommen, Erlend. Jo, takk for det, du. Forrige helg så var dere i Haugesund og skulle spille bortekamp mot Vard Haugesund. På forhånd en av favorittene i serien. Det ble sett på som en vanskelig bortekamp. Det begynte traurig, men det endte bra. Ja, det var en ufattelig deilig seier. La oss se litt på klipp fra den kampen. Og TV, innoverskudd fra Øyland Andersen. Så står... Oi! Det er faktisk scoring til... Bob, er du først på den? Det er du. Så blir du holdt litt, og så får du satt den. Ikke i mål, for svagt av avslutning fra Bob. På Haugesund stadion, ikke i... av beste merke lenger. Så er det Tomo Nem som kommer forbi alene. Hva gjør du? Du spiller til Bob Sumaru, og Bob Sumaru setter han ikke i mål. Men hva er det fortsetter? Så er det Sixten Jensen som ikke klarer. Nytt innleggsforsøk. Bedre denne gangen mot bakre. Kjempe innlegg. Da har det i hvert fall vært bedre i... Vore nesten vore bedre med når Flore har hatt ball. Bob nå, trer fint til Sixten Jensen. Kom med, offside-flagget er nede. Sixten Jensen setter den. Stolpe, stolpe, og inn! André Frøyen Reksten som står med ball. Prøver nok et skudd her mot nærmeste. Ja, ikke et dårlig forsøk heller, men svak Jensen. Gir overgangsmulighet for Solim Olsen som legger inn mot kopen. Men så er det en e-fuss på den kopen, men ikke så mye som skjer når de kommer til kant. Kopen, god vending, avslutning. Langt over med det mot Viking. Godt innlegg mot bakre, og så er det scoring til Flore. Kutter vi Osine stopper opp på det Hove og Hjermestad opp på denne innkastet. Langt fra huset mot Hjermestad, Hove, og så er det 2-2. Frisparke kommer der på første. Og så dukker Vemund Øskevik Sixten Jensen ut igjen til Ulland Andersen prøver lade skuddkanoner og så går han i stolpen kanoner fra helt nærme kronerflagget får du lagt inn får det mot bakre og så er det en kjempemulighet Anders Underhau så går i hvert fall Dale Koss Anders Underhau men det er Ulland Andersen som skyter. Ja. Langt derifra. Men Andreas Ulland Andersen skyter. Igjen over på muligheten igjen. Ja, Erlend, som jeg sa før vi fikk se klippen her, så begynte det litt traurig for dere. Men det endte jo bra til slutt, men vi som satt hjemme og så første omgang, undret oss på hva som ville skje i andre år, og noe må ha blitt sagt i garderoba, for det ble et helt annet lag som kom på banen. Ja, det stemmer. Vi bestemte oss for å gå mye mer aggressivt ut og presse høyere, og det lykkes vi med. Vi skåret 3 mål på snaue 6 minutter. Det var en god greie. Det er jo godt å få en borteseier mot Vard Haugesund, og jeg tipper det at bussturen hjem ble mye lettere enn det den har vært, var i fjor for eksempel, når dere ikke vant noen bortekamper. Det stemmer. Det var en fantastisk fin busstur med god stemning. Det var det. Og vi så også det at det var god stemning i garderoben etter kampen. Ja, ikke minst. Det har sjelden vært så god stemning, for det er sånn. Hvis vi skal se litt på resultatene som var denne runden her, så var det vel ikke noen direkte overraskende resultater. Hvis vi ser på Egersund-Fyllingen 1-2, hva sier du om det? Nei, det er veldig overraskende, jeg sier. Egersund har alltid trodd å være et bra lag, og de spilte bra mot oss. Fyllingsdalen mener jeg er et sånn middelmådig lag da, så det var overraskende. Egersund er vel et lag som nå har litt underprestert litt i forhold til det vi har forventet? Ja, både de og Vard har jo 100% vei å si. Jeg alltid vet trodde de skulle være i toppen nå, men... Fana slår Sola 2-0. De ligger helt oppe i toppen. Vålerenga 2 vinner sin kamp. Ligger også oppe i toppen. Og Nessotra vinner da borte mot Frigg, som da var vel forventet. Så er det resultatet her, bortsett fra Egersund, som overrasker deg noe? Nei, ikke noe særlig egentlig. Det står forventet, vil jeg si. Ja. Hvis vi da ser på tabellen, så ser vi jo det at Vålerenga 2 har inntatt ledelse med 10 poeng, foran Fana som også har 10, og tett følt av Nest, Sotra og Flore. Neder så har vi faktisk Førde, Frigg og Lysekloster. Er det slik du hadde trodd det skulle bli? Ja, men det er Fana og Vålrenger da, som leder de litt uventet, men akkurat i bunnstriden her så er det egentlig så forventet. Men nå, Erlend, ser vi fremover
til neste runde i PostNord-ligaen avdeling 3. Men nå, Erlend, er det tid for Frigg. Kjenner du til noe for dem? Ja, litt. De vunnet 3 av de titlene. De spilte finale sist i 1965. Det er det jeg vet. Ja, men jeg vet også det at Bengten, du er på stadion for å grave fram nye hemmeligheter. Det er helt rett, Kurt. Det er en fin dag for fotball når Flore på treningsfeltet gjør den siste finpussen før helga. Og da skal vi se om vi får tak i Terjen her. Vi satser på en fin dag for fotball på lørdag og den første trepoengen på hjemmebane for sesongen. Ja, det gjør vi. Vi satser på at vi skal kunne virkelig gå ut og styre den kampen, og jeg har god tro på det. Nå er det 2 dager til kamp. Jeg ser at det er noen spennende disponeringer på gang til helga. Ja, vi kommer til å gjøre noen endringer. Det er litt sånn kampbilde vi forventer. Simen sliter også, så vi velger å starte med Simen Solheim ute. Så får vi se om det blir sånn som det ser ut her nå, men vi forandrer litt på laget, det gjør vi. Frigg har 2 poeng etter 4 kamper og ser ut til å gå en tung sesong i møte. Og den følelsen skal vi forsterke når vi tar kvelden på et av Floresund Hotel om lørdagen. Ja, det er det vi håper, men det er klart at likevel så er det sånn at de har også bra resultat, så de har alltid gjort mot Vålerenga, og de har vel egentlig en skrell, og det var mot Vidar, og så det er tidlig i sesongen, så du vet ikke, og det er litt av utfordringen, alle forventer at dette her skal være greit, og så vi gjør det vi gjør forrige helg, og vi er jo heldige forrige helg, så vi kunne like godt å satte med 5 poeng, og det hadde vært litt sånn, nå gjør vi en god andre omgang og får snudd, og da er det klart at det er en go i gruppa nå, føler vi, så vi håper vi kan ta vare på inn til kampen. Det høres bra ut. Terjen og gjengen er klar. Da ser vi frem til en spennende kveldskamp på Florø stadion på lørdag. Ja, i fjor kom Endre Kupen som en virvelvind til Florø og banket inn mål etter mål. Han har startet sesongen bra i år. En av toppskårene i 2. divisjon. Nå ser det ut som han har fått seg en liten smell på trening, men dette går bra til lørdag. Dette går helt fint. Det var en liten en. Det var sort med en gang, så går det over. Du hadde jo en kanonstart på Florø-karrieren i fjor. Så gikk alle og snakket om at Kupen var ikke helt i slag i vinter, men det er sånn... Når sirkusartisterne lukter sagmugg, da begynner de å levere. Sånn der med det vi gjør. Ja, det viktigste for meg å være bra form til seriestart. Ikke så viktig vinter for min del. Jeg er ikke så glad til å spille treningskamper. Nei, det er jo ikke delt ut poeng under treningskampene, og det er jo nettsus i serien som teller, ikke det? Jo, helt sant. Jeg må ha så 3 poeng å spille om, så egentlig ikke vitsig for min del. Og nå har vi enda ikke tatt 3 poeng på hjemmebane. Nettsus fra Kupen og 3 poeng lørdagskvelden. Ja, skal jeg love dere. Det høres bra ut. Vi gleder oss. Ja, det har vært mangel på mål på heimebane i år, og nå er det avslutningstrening med en engasjert Terje Rungsøy bak her. Det er dette som skal til for at Florø nå skal banke inn målene som skal sikre 3 poeng på lørdag. Så Kurt, dere som sitter nær i det varme gode studioet, meg og Haralden har tippet på Florø i helga, det tørte ikke du, men det blir nok 3 poeng. Jo, takk for det, Bengt. La oss se på de kampene som skal gå nå i 5. runde, Erlend. Og forutenom oss, Florø Frigg, så skal videre Lysekloster spille. Fyllingsdalen, unnskyld, mot Vard, Haugesund. Lørenskog mot Sola. Stord mot Egersund. Vålerenga 2 mot Fana. Og Nest Sotra mot Førde. Og det er jo en kamp som skiller seg ut i denne runden her, nemlig Vålerenga 2 mot Fana. Det er jo toppoppgjøret. Hvordan tror du den kampen vil ende? Nei, jeg tror faktisk Vålerenga tar en sterk hjemmeseier der. Så har vi vel også en klar favoritt i Nest Sotra mot Førde. Ja, jeg håper Nest Sotra gruser de. Det er ikke mer å si enn det.
Vi har òg vår egen kamp. Flore mot Frigg. Hvordan ser dere fram til den kampen? Nei, jeg gleder meg. Håper jeg får en seier på Florstadion nå. Det er på tide. Frigg ligger jo nest nederst på tabellen. Det er ikke lett for å undervurdere dem nå, da? Nei, det vil jeg ikke si. Jeg syns alle andredivisjonskampene er tøffe. Så det er bare å holde fokus, så skal vi klare tre poeng. Ja, for hittil i år så har det bare blitt to enpoengere på stadion. Dere har seks poeng borte. Det er vel på tide å snu det nå? Det er på tide å snu, helt klart. Da gjenstår bare trippelen vår, og vi har valgt å beholde deg i studio, Erlend. Vi må jo ærlig innrømme det at tippinga til meg og Harald og Bengt ikke har vært det helt store. Faktisk ingen av oss har klart å plukke inn en trippel. Vi kan se litt på min. Der har jeg valgt at Nest Sotra vil vinne borte mot hjemme mot Førde. Jeg tipper òg at Egersund vinner borte mot Stord, og at Lørenskog slår Sola. Det er vel en bankers? Ja, jeg vil si at den er en god kupong. Bengten har òg tippa Nest Sotra, men han har våga seg på å tippe Florø hjemme mot Frigg, og så har han tippa Lørenskog. Den er vel ikke sånn bra? Ja, den er god, den òg. Haralden, han har tippa Florø, han har tippa Vidar hjemme mot Lysekloster, og han har også Nest Sotra mot Førde. Alle tre har da Nest Sotra mot Førde. Ja. Du er vel enig i at disse triplene der, det går rett inn? Ja, jeg har mest tro på Haralden, faktisk. Den virker mest solid. Og det var alt vi hadde i studio for denne gangen. Takk for at du var med oss, Erlend. Takk for det. Følg med oss videre både på nærmeste stolpe og kanal 69.00.